Det var veldig bra å få lov å slippe til her. Vi får håpe vi klarer å se hva det står i boki, for vi begynner å bli gamle og husker ikke alt utenat lenger. Det var bra det vi hørte. Tenk at Jesus gikk til Golgata via Dolorosa. Det var for meg. Det var for deg. Det var ikke for alle de andre, men hør, det var også for deg. Og så har vi frimodighet til å synge. Vi vet det er faktisk ingen som synger akkurat sånn som oss. Hvorfor måtte Jesus vandre opp til Golgata? Og deg det var